Anne, tre Lisa och en Ida. De är klara till morgon för då kommer de för att plocka upp. Ida? Kan man inte? Linda Gramo. Hon vill nog bara däcka till den nya situationen hon har i magen för tiden. Ah, igen? Mm. Ryktena säger att det kommer inte att ligna helt på herr Gramo. Aha. Du ska inte slå dig ner med en jente snart, Ida? Matilda. Tänk dig över till min ny modell. Det är fantastisk. Vad har du tänkt att kalla den? Kom med Matilda. Du ska ta en bild av. Matilde Brunfeldt. Trenger du noe mer før jeg går? Nei. Sett på mandag, da. Ja, jeg sover litt dårlig natt, så... Vi driver butikk. Du kan ikke holde på og komme så sent. Prøver å drive en butikk. Det har ikke vært noen kunder her på flere uker, og ringer jo innkrevere så å si hver eneste dag. Jeg gjør det sånn som jeg alltid har gjort. Det er det som funker. Ikke nå lenger. Ingen som vil ha oss. Vi er på vei ut. Jeg er alldeles ikke på vei ut. Jeg bygget dette. Der var det kø i døren min. Alle gikk med mine hatter! Vi må... Vi må ingenting! Det er jeg som driver denne butikken, Mathilde! Og jeg klarer meg godt uten deg! Jeg trenger deg ikke!